som har øvelse er kjent fra Unge Venstre. Lenge selv har sett ønsker fra ungdommen å få til et ungdomshus her på Venstre. Nå skal forhåpentligvis ønsket realiseres med oss i Venstre i fronten. Ungdomshuset er perfekt beliggenhet her bak meg. Barnehagen skal snart flyttes, og da kan det bli ungdomshus her i KJ. Et ungdomshus kan aktivisere dem som ikke driver med organisert idrett. Men her kan også dem som driver organisert idrett være. Det ligger sentralt, og det kan brukes til alle. Hvis du vil ha et ungdomshus realisert innen 2012, så vet du hvor du skal bli med. Stem Venstre!